Da vi inne fra tredje runde. Vi I boblerunden I Heads Up-en. Det bare 16 spillere igjen, eller rettere sagt, nå det bare 15 spillere igjen for Tom Atle. Du har jo nå slått ut to kompiser du nå. Jeg har det. Sikkert kompiser av deg da, men de var to gode venner, sa de. Ja, stemmer det. Og Martin Riseng I runde 1. Det stemmer. Så jeg hører rykter om at du har en fjerdeplass fra, eller vært I semifinalen I Heads Up før, fra noen år tilbake. Ja, stemmer. Satser du på å bedre det I år, eller? Ja, ambisjonene må jo være der, da. Ja. Man må ha trua. Må ha trua. Mm. Dette første turneringen du spiller I Bratislava I år, eller har du vært der noen dager allerede? Nei, dette første. Ja, kom ned I går eller I dag, kanskje? Ja, I går kveld. Ja, så du lader opp allerede med å komme I penger av første turneringen. Det en god start. Ja, skal ikke klage på det. Skal ikke klage på det. Vi ser så vidt I bakgrunnen der mulige motstandere. Du vet hvem du eventuelt møter I neste runde, eller? Ja, det gjør jeg. Og hvem det? Nei, det blir... Enten var det Syversen, tidligere main event vinner, eller en Chris... Christian et eller annet. Ja, spennende da. Ja, du klar, du klar for å møte hvem som helst nå, eller? Jeg klar for begge, vil jeg si. Men du satt jo på, dere satt jo og delte bord. Dere sitter jo på hver deres ende av bordet og spiller. Stemmer. Fikk du med deg noe av den andre matchen, eller sitter du 100% fokusert på det du selv holder på med? Jeg vil si 90%. Det noe jeg får med meg, men jeg, du får jo bare med deg enkelting. Da. For eksempel når du ser, når du ferdig med runden, så ser du bort, og så ser du det plutselig en masse race der, da, så, eller check, eller hva det. Ja. Så du får jo ikke så mye informasjon utenom at du bare ser hva den bedre I forhold til hvor mye som I potten. Ja. Så det ikke så mye å plukke opp, men... Det kan være noe, kanskje. Det kan, ja, du får en indikasjon, da. Ja. Ja. Spiller du mye heads up til vanlig? Altså, eller det en favorittgren for deg? Eller det, hva det du gleder deg mest til når du drar til utlandssendet? Det jeg gleder meg mest til nok det dårligste I, som heat game. Så I morgen en stor dag for deg? Ja, det blir en morodag. Det blir en morodag. Ja. Det veldig moro. Men først så skal du gjennom en kvartfinale, og forhåpentligvis blir det semifinale til uka. Jeg satser på det. Satser på det. Vi skal I hvert fall følge med videre på Heads Up-en, og prøve å få med oss litt av alle de som med, så vi kan bringe videre til dere.